En cello, det er det her. Som mange sier er en stor violin, men det er det jo ikke. En violin er jo en lille cello. En cello har en veldig god posisjon i strykefamilien. Den har en mer bassfunksjon enn en fiolin. Altså, den kan spille basslinjen. Men den kan også spille melodier, og sammen med kontrabassen så er den jo et melodiinstrument. Et melodiinstrument er et instrument som godt kan blomstre i et orkester. Vi snakker orkester her. Blomstre som å spille melodier. Det er ikke så nevnt for en kontrabassist, for eksempel. Det er noen melodier for kontrabass også, men det er mer forskjellig. Og hvis du hører en opera, så er det høyst sannsynlig at når helten er frustrert og lie før hele tiden dør, så er det cellosolo. I orkestret så har celloen mange roller, og en av dem er å spille med kontrabassene. Vi spiller veldig ofte det samme, med celloen høyest og kontrabassen nederst. Og det her er et eksempel, et veldig, veldig kjent eksempel fra Beethovens symfonier, nemlig Beethovens symfoni nummer 5. Litt ute i stykket så kommer det her med kun cello og kontrabass. Når jeg varmer opp, så spiller jeg ofte, av og til, skala. Og så spiller jeg litt vibrato, som det heter. For å liksom få varmen i fingrene, for alt skal spille sammen. Men av og til så sitter jeg bare og spiller lange toner. Så er det om å høre efter om når jeg skifter retning på buen, om det lyder hørbart eller ikke, for det skal jo helst ikke høres når man vender buen. Ikke helt nevnt. Så det er om å øve og få buen til å fungere godt, og få stor klang. Det bruker jeg mer tid på å finne ut av hvordan kroppen gjør det smukkest mulig. Det beste med et sånt instrument er at man kan gjøre hva som helst med det. Man kan spille smukt, forhåpentligvis. Man kan spille grimt. Man kan spille perkussivt, som det heter på fremmed ord. Det vil si at det er slagverkslyder. Man kan slå på instrumentet. Og man kan spille trist. Man kan spille vrett, og man kan spille samba. Man kan spille funk. Man kan imitere fly. Og så videre. Så man kan gjøre hva man har lyst til.